Hei, nå står jeg bare på Horisont, og så lurer jeg på hvem snakker jeg med? Snakker med Dennis. Vi står her for Bilia Kokstad, og da er det klart for å prøvekjøre og se på nydelige biler. Jeg har suttet inn i den bilen her. Jeg må bare filme det. Dette er altså noe av det mest kule jeg har sett på veldig lenge. Hva er det vi ser her? Vi ser den kinesiske bilen XPeng. Det er utrolig mye bil for pengene, så det er bare å komme innom, se hvordan det føles, ta gjerne en prøvetur. Vi er og hjelper dere her til klokken 6 i dag, så bare stikk innom. Jeg ser at den ligger på like over 500 000 for det som jeg vil kalle for en luksusbil. Hvordan får man til det? Nei, det skjønner ikke jeg helt heller. Det er utrolig mye bil for pengene, og det er hvordan det føles når du sitter deg inni. Ingenting som knirker, alt er luksuriøst, fullspekket av utstyr, firehjulstrekk. Så nei, jeg vet ikke hvordan de har fått det til. Så du lå på batteriet på borti 80 kW. Hvor langt går han? Han går nå på den Grand Prix-testen til Elbil Grand Prix til NAF, så gikk han over 570 km på en ladning. Jeg så i motor at han fikk faktisk ganske god kritikk der, og relativt greit med poeng. Jeg sier tusen takk, og så henstiller jeg Åsa-murene. Ta en tur bortom og bare sitt inni dette greiene her. Det er bare helt fantastisk. Dette må være fremtiden.